Velkommen tilbake til Einars Industrier, episode 25. 25 episoder allerede. Tida flyr. I de siste par episodene har jeg jobbet med mobfarmen her sånn. Og nå kan ikke nå lenger huske om jeg hadde dører her da jeg avsluttet forrige episode, men det har jeg i hvert fall nå. Og jeg har ommøblert litt. Fikk til slutt... Jeg tror jeg til og med sorterte det her etter at episoden er over, så nå har jeg for eksempel alt som har med hoder å gjøre er i det lille hjørnet her sånn. Jeg flyttet Experience-obelisken ut hit. Ja, og jeg har installert noen Void-upgrades og sånne ting, så det systemet her skal nå i teorien kunne gå mer eller mindre kontinuerlig. Jeg kan jo slå det av når jeg ikke bruker det likevel. En ting jeg har lyst til å gjøre er å oppgradere disse vektorplatene, men jeg har ikke ingrediensene for det enda. Det krever noe sånn Wither Dust-greier som jeg har to av. Jeg trenger en del flere. For du ser han zombien der. Han instinktivt prøver å løpe vekk fra piggene, jeg vet ikke helt hvorfor. Og de som er observange, jeg har flyttet piggene inn til midten, for jeg sleit med å plukke opp ting hvis det var i hjørnet. Så det her ser ut til å funke mye bedre med den konfigurasjonen her. Så jeg har ikke opplevd at ting blir liggende igjen, og XP blir plukket opp også. Skal vi se om vi har. 41. Nice. Jeg skal vel etter hvert pumpe experience over til et annet sted. Her er bakrommet. Og jeg har flyttet muffler og sånn hit. Den er på samme plassen. Jeg har skjult alt sammen. Veldig stolt. Og så er det mørkt her inne, for jeg sleit med at det lakk lys inn til rommet her, så effektiviteten gikk litt ned, så her inne er det helt mørkt, men det er også slabs, så ingenting kan spåne her inne, så alt er trygt. Ja, og så her har vi kablingen, er skjult i veggen. Sånn. Og så er det en kiste der nede som vi skal ta en titt på, men jeg skal også se... Aha! Redstone og glowstone har ikke noe sted å gå akkurat nå. Så har jeg en sånn liten hemmelighet i hjørnet. En heis her sånn. Jeg fant ut at heiser fungerer selv om de er under en slab. Det var veldig fint. Så her har vi ledningen som fører inn til Refined Storage-systemet mitt. Og, skal vi se, jeg tror ja, det er her vi har. Her har jeg et filter. Så hvis jeg bare sier at glowstone, redstone, at det skal få lov til å gå inn i den siste her, og så er det her bare en importer. Så hvis jeg gjør, ups... Nei, du skal importere hva som helst. Putte det der. Sånn. Plup, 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 plup. En ting som kommer til å komme inn i systemet her, som ikke har oppstått enda, er vel poteter? Har jeg poteter? Det har jeg sikkert. Okay, vi tar og fikser dem en gang. Ned skal jeg. Og så sier vi at poteter får lov til å komme inn her. Så håper jeg at det ikke kommer mer støff nå, for nå er filtret fullt. Det går an å lage et advanced filter. I verste fall. Sånn. Så. Ja, forresten, jeg laget også et gelender på den her, så nå går det ikke an å tråkke opp i. Og det brukte jeg chisels en bit for å lage. Så det ble faktisk ganske fint. Jeg burde egentlig prøve å lage mer detaljer med chisels en bit, men det er alt for fiklete. Jeg orker ikke. La oss ta en titt på to-do-lista. Jeg skal også dumpe... 66 levels. Nå begynner det å ligne nå. Jeg tror det er på tide å dra til Mining World. La oss gjøre det. Og før vi kan gjøre det, så trenger vi å gjøre forberedelser. Jeg vet ikke hvorfor jeg gikk ut. Jeg gikk ut for å tenke litt. Jeg har lyst til å pumpe ting på tvers av dimensjoner, så... Jeg hadde jo ett forsøk. Skal vi se hvis jeg trenger deg. Jeg tror ikke jeg bruker deg. La oss ikke plukke opp den. Dessuten, jeg har ikke silk touch. Jeg har ingenting med silk touch. Ok, det blir en avsporing. Jeg skal ikke spore av. Jeg trenger et par ting før jeg begynner å dra til andre dimensjoner og sånne ting. Og det er da en ender chest. Og den typen her, enderlink chest. Den, i crafting-oppskriften, så bruker den en enderbag. Og enderbag er Eye of Ender, som jeg ikke har akkurat nå, men det skal vi klare å fikse. Sånn. Oi.
Greit, vi har litt flere blaze rods. Vi kan ta og putte noen av de inn I sagmill. Den har flint, ja. Fint. Så, vi må automatisere det der på et eller annet tidspunkt, men ikke akkurat nå. Vi skulle ha ender bag. Ender link chest til og med, og ender bag, sånn. Enderlink chest, og jeg trenger vel strengt tatt to. Sånn. Sånn. Og sånn, da har vi to av de. Og dette bør I teorien fungere. Jeg har ikke brukt den moden her før, men den ser jo veldig ut som ender chest moden som jeg har vært borte I før. Skal vi se hvis vi nå... Vi gjør det her I kjelleren. Stikker vi ned, så setter vi deg ved siden av... Ja, vi kan sette deg der. Og så tar vi og bestiller en importer. Sånn. Ok. Du kan egentlig bare være der. Så I teorien, så... Ups. Det var rart. Hvis jeg tar noe som unikt I systemet her. Ting som det færreste av ligger nederst. Vi kan ta... her var bare craftables. Vi kan ta en cursed lasso. Den har jeg bare en av. Oi. Det var en veldig størselig inventar da. Men ok. Så langt alt vel. Kan jeg plukke deg opp med en vanlig pickaxe? Det kan jeg. Fint. Så stikker vi til Nether for å teste om det går på tvers. Nå kommer jeg til å ta fyr. Hvis jeg flyr, så kanskje jeg ikke tar fyr. Wow. Det gikk fint. Her bråker det. Hvorfor? Jeg trenger ikke gå ut engang. Jeg kan egentlig gjøre dette herfra. Hvis ikke dette funker, så blir jeg veldig skuffet. For hele poenget jo at dette skal funke. Yes. Det la jeg ikke merke til. Den hele greia går opp sånn. Ok. Kul mod. Dette var trinn 1, så... Grunnen til at jeg trenger å dra til Mining World selvfølgelig at jeg vil mine. Så da har vi en måte å frakte ting inn igjen. Og egentlig så kan jo den... Kan du stå der da? Det jo ikke verdens mest elegante plassering strengt tatt. Vi kan flytte på deg hvis du kommer I veien. Enderlink. Ender... Hva heter vi moden? Den heter multistorage. Men skal vi se. Enderlink bag. Så vi trenger enda en enderbag. Og wool. Ok. Så vi mangler bare... Boom, boom, boom. Enda en sånn. Nå skal vi teste om en bag også fungerer helt likt. Jeg regner med det, men jeg liker å være sikker. Så jeg ikke får noen ubehagelige overraskelser. Sånn, da har vi deg. Så henter vi ut vår cursed lasso igjen. Cursed. Ut. Dette ser lovende ut. Bort ble det. Helt som forventet, rett og slett. Den der kan jeg begynne å gå rundt med meg, så bruker jeg 000 for å importere inn I systemet. Det var trinn 1, det. Trinn 2 sove. Ikke at det egentlig noen krisevenger, for nå nesten hele halvøya mi opplyst. Hvis vi stikker nesa ut her, så skal det ikke være noen mobs I det hele tatt. Nei, helt fint. Det kunne jeg egentlig sett på kartet. Oi, vent da. Her borte. Creeper. Og en enderman. Flere enderman, faktisk. Oi, jeg tror jeg trenger et bedre våpen snart. What? Du her? Yes. Kom her. Jeg vil gjerne ha hodet ditt. De har jeg fortsatt litt behov for. Sånn. Ikke denne. Har du ikke en til?
i sesongen til. Whatever. En annen ting jeg trenger, og som ikke bare nyttig å ha hvis du drar til andre dimensjoner, det nyttig hvis du ute og utforsker også. En annen ting jeg trenger en portal. Portal, sier jeg. Charged Porter og Matter Receiver. Matter Transmitter og Matter Receiver. Dette ting fra modern RF Tools. Jeg tror ikke jeg har machine frame enda, så da tar vi lager en sånn. Vi lager to faktisk. Og så skal vi ha en Matter Transmitter og en Matter Receiver. Faktisk, kanskje vi skal ha en til. Vi lager to Matter Receivers. Sånn. Ok. Tror jeg trenger en dialing device også. Ja, dialing device. Boink. Boink. Sånn. Ok, hvor skal jeg montere de greiene her? Hvorfor ikke? Her hvor den pleier å stå. Du setter deg der. Deg der. Og så, oi. Vent da, perfekt. Der har vi et hjørne hvor jeg kan gjemme ting. Da setter vi deg dialing device der sånn. Den trenger strøm. Den trenger strøm. Og den trenger strøm. Så nå stikker vi ned. Conduit. Energy conduit. Enhanced energy conduit. Føles litt overkill. Jeg har oppskriften på den, så tar vi og bestiller noen sånne. Jeg vet ikke om dere hører det, men i hodetelefonene mine så hører jeg veldig godt nå at det suser fra PC-en i kjelleren her. Den her. Poink. Jeg skulle ha conduits. Oi. Det var visst diverse ting som måtte craftes først. Men dette holder jo egentlig. Dette vanlig energy conduit. Så den kabelen her i veien. Dette får jeg ikke gjort pent uansett. Jeg durer litt på om jeg skal gjøre det på undersiden her, bare fordi det blir litt grann penere. Så slipper jeg å se på det. Nei, det blir alt for langt. Jeg ombestemmer meg. Jeg kan gjøre det oppunder taket. Er det ikke? Her føler jeg at det noe. Se her, ja. Et ekstra rom. Jeg hadde helt glemt at dette fantes. Dette blir mer riktig sted. Så vi gjør sånn. Så må vi rundt den kabelen her. Synd det ikke finnes en Open Computers kompatibel kabel. Som jeg kan benytte i stedet, så kunne jeg bare bøndla de her. Ok, sånn. Så trenger vi å komme opp igjen. Så får vi strømmen mer eller mindre gjemt. Der. Da lader den seg, og wait. Venter du til den får all strømmen sin først? Den har ganske stort buffer, 200.000. Å nei, nå starter den der. Og like før den der starter, er jeg sikker på. Sånn, da kom den opp. Jeg må lage et kraftverk snart, så jeg blir kvitt det der. Ok, disse to i orden. Så trenger vi deg. Har jeg... Det var ikke... Trenger fasade. La oss lære deg det. Sånn.
Start. Danke. Så alt for at ting skal bli pent. Du trenger ikke være der. Du trenger ikke å være der. Sånn. Ja, nå kobler den to steder. Hvis jeg gjør sånn, da gjør den ikke det lenger. Og da har du strøm. Ok. Dette en receiver. Så jeg vil ha motsatt rekkefølge på det. No! Kom tilbake. Sånn. Jeg vil ha transmitteren der hvor jeg har dialing-devicen. Sånn. Åh, du lagret strømmen din. Det var jeg litt bekymret for. Kan ikke du få litt strøm på deg også, så den klar? Ok. Der, da var det pent. Name. Dette her hjemmebasen. Sånn, og ikke minst, dette her også hjemmebasen. Der. Hjemmebasen i Overworld. Så nå kan jeg for eksempel si, jeg vil dra fra hjemmebasen til hjemmebasen i Overworld. Så sier jeg dial once. Så hopper jeg der. Oi, så ble jeg flyttet dit. Og så fikk jeg en ny achievement. Og den der klar. Hvis jeg flytter den her for eksempel bort hit. Test. Sånn. Den har strøm. Jeg spent på hvor mye strøm den her bruker forresten. Hjemmebasen til test. Dial once. Poink. Så jeg her. Den brukte ikke veldig mye strøm. Den brukte 2%, blir det blir. Jeg ikke strøm. Vent da. Den hadde haha. Den brukte 5%. Trenger ikke regne om noen ting. Den hadde 100 og kom ned til 95. Sånn. Da den i orden. Vi kan lade deg opp igjen. Nei, ikke der, men der. 100.000. Og så har vi dialing device. Ok. Veldig bra. Kommer ikke til å bruke den så tullete mye, kommer jeg det? Vi tar likevel med oss en capacitor. Capacitor. Basic capacitor bank. Tror vi skulle lære deg det også. Basic capacitor bank. Kan du redstone? Spiller noen rolle? Du kan ikke redstone, men du har masse redstone-blokker, så okidok. Sånn, gi meg en basic capacitor bank. Plup, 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 plup. Så lader vi deg. Åja, det ble multiblokk det. Og da startet kostepinneri nede. Fint, Einar. Så mens den står og bråker, så skal vi til Mining World. Det en mod som heter Aroma. Ja, Aroma heter han som har laget moden. Vi trenger en Mining Multitool. Stone Bricks. Sånn. Stick Stone Pickaxe. Og jeg tror vi trenger fersk flinten stil. Ja, for den funker ikke. Flint and steel. Da har vi en mining multitool. Ok. Jeg har ikke testet den moden her før. Vi prøver å lage. Det sånn? Ja. Ja.
12 skulle holde, tror jeg. Oi. Den tok mye durability. Sånn. Så kan vi sove. Jeg vet ikke om det er dag og natt i Mining World. Og en annen ting jeg ikke vet er om portalen bråker, så kan vi teste det først. Du tester den sånn. Den ser helt ut som... Åja, jeg trenger to til. Ser akkurat ut som en vanlig nederportal. Og så er jeg usikker på hvordan jeg tenner den. Er det med den? Ja, ok. To go through the portal, you have to sneak in it. Oi, jeg er sikker på at det er en portal på andre siden, men vi har jo drevet laget Matter Receiver, Matter Transmitter. Holdt på å glemme at det vil også ha en charged portal. Den var ikke vanskelig å lage. Sånn lader den seg. Og den kan jeg sette med shift høyreklikk til å gå til den der. Så det er enda en sånn nyttig ting. Jeg kan fly ut hit. Den øya her. Så høyreklikker jeg, og så whoosh. Så kommer jeg hjem. Og så lader den seg av den wireless chargeren. Så da kan vi... Den her er stille forresten. Så jeg kan sette den hvor jeg vil, uten at det har noe å si. Shift. Wow. Ja. Her var det jo fint. Helt flatt. Og vi har... Et eller annet. Hva er det her for noe? Har jeg bøtter? Jeg har en vannbøtte. Ok, er det bare sånn vannet ser ut her? Water bucket. Ja, det er sånn vannet ser ut her. Ok. Litt sånn brunt og ekkelt. Og vi fikk en portal. Jeg kan jo like greit. Ups, det var night vision. Ser ut som dagen går. Vi har bier. Men ellers, F3, hva er biomen? Den er... Biome er mining biome. Riktig. Ja, ok, la oss, hvis jeg trykker på J, så får jeg journey map. Veldig flatt og ørkesløst, egentlig. Dobbeltklikker vi, og så portal, sånn i tilfelle. Men jeg kan også sette opp min matter receiver her sånn, og en capacitor bank for enda litt mer kapasitet. Så setter vi deg der, og så kaller vi den her mining world. Der. Så her kan jeg sette opp et quarry og andre ting for så vidt. Jeg kunne ikke gjerne bodd her, tror jeg. Bortsett fra, jeg tror ikke jeg kan sove i senger for å bli kvitt natta. Det er tunneller. Ja. Det er jo hyggelig og trivelig her sånn. Men det var egentlig alt jeg rakk i denne episoden, tror jeg. Oi. Verden genereres. Masse mystical... Hva heter det? Ja, botania. Botania blomster her også, for så vidt. Og vi har de flytende øyne fra Tinker's Construct. Og vi har... Og vi har rubber banding. Og Frost Garden fra Pam's Harvest Crafts. Maplewood fra Pam's Harvest Crafts. Det har jeg ikke fra før, tror jeg. Der var vi den. Så tar vi en sickle. Jeg prøvde egentlig også... Si takk for i dag. Åja, vent da. Det gir meg bare vanlig spruce saplings det der. Kjedelig. Vi kan ta de her. Kunne jeg ikke det? Nei.
rødt. Hvorfor, hvorfor er det sånn da? Huh. Bare despawner? Ok, nok om det. I neste episode så skal vi sette opp mining her i den dimensjonen her, og så skal vi se. Nei, vent da. Nei, vent da. 25 minutter, vi rekker. Jeg har jo til og med tatt med seg. Jeg har tatt med meg alt jeg trenger, jeg tror jeg. Vi gjør det nå. Shape card quarry. Ja da. Det trekker vi fint. Skal vi se. Vi har portalen vår her sånn. Og her er det ikke så farlig hva jeg gjør liksom. Jeg kan bare ødelegge bakken. Builder block. Og vibrant capacitor bank med masse strøm. Setter vi deg der. Jeg trenger et shape card. Det blir litt... Du skal for så vidt dit. På toppen. Og så er det å lage en shape, da. Now select the first corner. Der. Og så stikker jeg bare ut hit. Men nå har den der litt rare koordinater. Er det noen måte jeg nå kan offset minus 10, minus 1, 15? Så jeg setter deg inn og sier support preview. Men da går du bare... Tror du bare går dit. Ja. Det kan hende at det her plutselig tar lengre tid likevel. Skal vi dobbeltsjekke det her? Ja, du tegner bare der. Så, hvis jeg plukker ut deg, hvordan skal jeg kunne ordne slik at... Da blir det 44 000 blokker. Og så trykker vi på support. Ok, da havner du opp sånn. Så da må vi flytte den ned litt. Så da blir offsetten minus 71. Eller minus 70 for den saks skyld. Sånn. Hvor ble du av nå? Det blir ikke riktig. Jeg kan også bare grave meg rett nedover og få akkurat de dimensjonene jeg vil, men jeg prøver også å tenke litt logisk her. Minus 65 da. Og så slå på support. No. Hvorfor funker ikke dette? Hvor ble det av der? Den var på minus 1, var det ikke det? Og da funket ting helt fint. Der, nå kom du tilbake. Hvorfor? Hvis jeg tar offset på 25... Kanskje det er der jeg tenker feil. Er du lavere enn du var i sted? Offset 66. Sånn. Nei, nå ble den borte. Hva er det som skjer? Ok, straks tilbake. Nei, oi, den er der oppe. Så jeg har jo nesten rett. Den jeg trenger bare skive deg litt nedover. Hva satte vi nå? Minus 1, minus 10.
Yes, vi nærmer oss. Nå er vi på over halvtimen I episoden. Jeg vil bare... Minus 35. Åh! Jeg fikk det til. Jeg fikk det til. Ok. Så jeg måtte bare dele på to. Og nå finner vi hvert øyeblikk ut om ting spåner her om natta også. Det gjør det sikkert. Skal vedde på at det spåner mobs. Så mye hosser mobs. Har jeg... Ja, jeg har til og med tatt med en lever. Sånn. Og så kan vi slå av hjelpemodus. Dette ser ut til å funke. Jeg trenger bare en speed upgrade på andre siden, for nå står du ganske stille. Og vi finner hvert øyeblikk ut om det spawner mobs. Hvis de ikke gjør det, så det helt fantastisk. Om jeg får arbeidsro I den dimensjonen her. Ja. Ja, det ser ut som... Nei, der bytter det å spawne mobs. Ok. Da har vi lært masse. Vi har satt opp et quarry. Jeg trenger å øke hastigheten på hvor fort ting kommer ut igjen. Og så kan vi også prøve å finne ut om den fortsetter å kjøre. Oi. Tjum, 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 tjum. Så kan vi se om den fortsetter å kjøre når vi kommer hjem. Det ser sånn ut. Yes. Jeg trengte ikke å bruke... Hva heter det? Chunk loaders, eller noen ting. Det bare funker. Da sier vi takk for nå, og så ses vi I neste episode.